Hei, jeg heter Marte, 27 år, jobber som kommunikasjonsveileder, og jeg ikke en feminist. Hei, hei. Ja, du, vet du hva? Det fint om du tar litt hardere når du hilser på meg, så jeg vet hvem som sjefen her, ok? Ja. Er du klar for møte? Ja. Det ser jo egentlig ganske greit ut her, tror jeg, Nide. Jo. Og så bare lurte på om vi skal kanskje flytte det møtet vi har med Statoil til neste uke i stedet for. Ja, det kan vi gjøre. Det gjør vi. Fint om du forteller meg at meningen min ikke har noe å si. Du, nå har jeg fått alt for mye lønn igjen. Men du får like mye som alle andre. Ja, akkurat. Hei. Hvordan gikk det på jobb? Nei, ikke så bra. Det, ja, kjeft fra sjefen igjen. Og bare, ja, det bare hans egne personlige problemer som han tar ut over oss andre. Og det så... Du, hva er det jeg har sagt om det der følelsestullet ditt? Hæ? Men de griner ikke. Hva er det for noe? Hæ? Hva er det for noe? Jeg er det overlegne kjønnet. Nå hørte jeg ikke en gang til. Jeg er det overlegne kjønnet. Akkurat. Så kan vi gjøre noe, nå ser vi på TV. Hva er det menn ser på? Lagerkrigen. Hva er det menn ser på? Lagerkrigen. Ja. Lagerkrigen. Hva er det du lager? Jeg har biff. Vi har jo spist biff hver dag denne uken. Det helt sant. Men jeg, så jeg tenkte kanskje at vi i dag kjøpte marnett på. Ja, sushi. Ja. Vet du hva dette her er? Det er jentemat. Du er en mann. Du skal spise biff, burger, bab og bark. Det er det du skal. Skal du være med? På do! Sitter du og tisser? Hæ? Du skal stå og tisse som en mann. Men jeg bæsjer. Ja, men da kan du stå og drite som en mann. Altså, jeg synes jo at det er selvfølgelig at menn har fått sin egen dag, altså blir for blowjob-dagen. Jeg synes faktisk at norske menn kunne fått flere dager. Altså, du har jo bernes- og doggystyle-dagen. Eller pepperoni-pizza og kommentere at damen ser tjokk ut-dagen. Eller kanskje du kan ta baconpølse og sovevoldta en veninne-dagen. Altså, det er jo uendelige muligheter, vi damer. Vi må bare ta litt mer initiativ, og så får vi dette til. Vi må liksom bare slutte å forvente at vi skal få alt sammen servert. Ribbe og runke-dagen. Ja, nydelig.